I denne filmen skal vi se på budsjettfunksjonen i Economic. Den er ganske så lett og enkel. Vi kan gå inn på alle innstillinger og regnskap og kontoplan. Det vi ser her til høyre for hver konto, så finnes det en budsjettikon. Så det man kan gjøre, hvis man vil legge det inn manuelt, hvis det er bare noen få tall man er interessert i, så kan man for eksempel klikke her på budsjett, opprette budsjettperiode, sette inn en fra og til dato, beløp og eventuell tekst. Og hvis dette er for hele året, så kan man også fordele likt på antall måneder ved å klikke her. Man kan vi kan godt sette inn en 12.000 her. Så kan vi si lagre og gå til rapporter, budsjett. Så kan vi si fra konto 1000 til 1000, siden det er bare den vi har tatt inn noe tall i. Så kan vi se månedlig eller kvartalsvis. Klikke OK. Så vil vi få frem budsjettallene. Og det vi ser her er jo 1000. 1000 per måned. Den viser alle tall i 1000 da. Så vi hadde jo satt inn 12.000, og den har delt jevnt på antall måneder, det vil si 12 måneder, 1000 per måned. Hvis man har mange budsjettall, som i vårt tilfelle her, så har jeg en Excel-fil med noe budsjettall i, så kan man godt importere det. Det skal være en CSV-fil i komma-separert format. Så hvis du har det i Excel-fil, så er det bare klikk på lagre og lagre som. Så kan man velge komma separert CSV her. Så for å importere går vi til alle innstillinger, regnskap og kontoplan. Og så velger andre alternativer og importer budsjettall. Da får vi fram dette bildet her, så er det bare å velge filen vår her. Og lese inn. Det vi skal gjøre da, er at vi skal koble sammen. Vi har en linje med overskrifter, så den hopper vi over. Vi trenger ikke bytte fortegn i vårt tilfelle. Så hvis vi går litt lenger ned nå, så kan vi se. Vi har bare noen få felter. Kontonummer, det står i kolonne 1. Fra dato, det kan vi sette inn fast verdi på. At det skal gjelde for 2015, og til dato på samme måte at det skal gjelde for 2015, 31.12.2015. Sånn. Tekst, det kan være navnet på konto, det kan vi godt bruke, og beløp har vi i kolonne 3. Så i mitt tilfelle, i mitt eksempel, bare for å illustrere, så kan vi gjøre det på den måten her. Importere data. 15 budsjettall er lastet inn. Vi lukker. La oss se på rapporten vår. Vi tar samtlige konto, så da tømmer vi. Og så kan vi det i vårt tilfelle nå prøve å se på kvartalsvis. Da har vi litt flere kontoer nå enn i sted. Nå har den telt totalt for året på 4. Den første på 12.000 vi la inn manuelt, den er nå delt på 4, så det blir 3.000 per kvartal. Og de andre tallene vi importerte, de er også delt på 4 kvartaler. Så dette er budsjettfunksjonen. Man kan også gjøre en saldobalanse, sammenligning med budsjettallene. Nå har jeg ikke bokført noe i 2015, men dette er i hvert fall måten man gjør det på. Sett inn fra og til dato for rapporten, og velge budsjettsammenligning her, så kan man se. Så
kan vi se klipp OK og se på i hvert fall hva som har skjedd. Vi har budsjettallene, og så har vi hva som er bokført, i mitt tilfelle det er 0. Og så har man en differanse, det vil si forskjell mellom budsjettert og virkelig. Så uansett om man har bokført noe eller ikke, så kan man også bruke den rapporten her for å sammenligne. Så dette var budsjettfunksjonen Economic. Lurer du på noe annet omkring rapporter eller Economic generelt, klikk på hjelp, og du vil komme til Ecopedia.